Noen fortalte han var ekspertskytter og sånt noe, men andre sa det nei. Selv sa han det at han var ikke det, visst. Alle var klare, det var ikke noe å diskutere, her måtte bare gjøres klart, her alle våpene måtte gjøres klare. Så alle visste hva de skulle gjøre, og vi gjorde klare våpene og bare ventet. For vi var klare ved de måtte komme på oss. Så. Og alle så gikk båten sin gang den veien han skulle. Dere må jo ha visst og skjønt at dette her kom til å bli gale. Jeg var i alle fall klar over at det her var enden, det var slutten. Jeg kunne ikke trodde at vi hadde klart å holdt de flyene vekk. Aldri. Det var ikke tale om. Jeg bare angret på at jeg hadde, da vi var i trærne, hadde jeg skrevet et brev til Selma, til kona, så var det kona min senere. Jeg bare angret på at jeg sendte det brevet. Men hvorfor da? Nei, for jeg likte ikke det. Når jeg skulle drepes likevel, jeg ville ikke sende noe brev til henne, så Hvordan reagerer han i en sånn situasjon? Blir han udødelig, eller blir han livredd? Jeg kan ikke si noe slag om de andre, jeg kan si meg selv. At jeg var ikke livredd, for jeg hadde gjort opp min mening med vår Herre, da jeg reiste ut på tur. Eller turene. Det var ikke spørsmålet. Jeg regnet med at jeg kunne bli skorten eller hva som helst, hvor som helst, når jeg var ute på tur. Så jeg var ikke redd på den måten. Og hva de andre var, det kan ikke jeg si, men alle oppførte seg som, det var noe sånn selvsagt ting. Som jeg gjorde, at det var, når du først hadde gitt deg ut på en sånn ekspedisjon, så måtte du ta følgende. Det var ikke noe spørsmål om det. Så. Nei, jeg tror ikke noen var redde i den forstand. Men jeg syntes det var en flott jobb. At de klarte å jage de to flyene. Det vil jeg si. Du kan ikke tro at havet skulle være så stilt og fint som det var, og vi var lastet til ribba. Det var en forholdsvis liten båt. Ja, Nils Kamsko, han ligger jo på museet oppe i Ålesund nå. Ja. Yeah. Han er jo full skamskotten og full i hål. Og ja, det var han. Men det var lapper og lak gjorde han jo også. Men
Jeg måtte øse, vet du, hele tiden omtrent. Men det var jo ikke så mange som var før. Det var vel bare Leif Larsen, han hadde vel ett kulehål eller treff i fot, var det ja, ikke det? Ja, han hadde en splint i låret. Og Hansen var vel uskadd? Hansen og Klausen og han Gunnar Klausen, han hadde noe sprette her. Han trodde han var voldsomt syk, men han var ikke det. Ja. Så han... Nei, han var ikke med på å ro eller noe. Han kunne vel ikke ro, tenkte jeg likevel. Hva da? Han var ifra... Ja, at han ikke var vant. Kovan ifra Sarpsborg. Ja. Nei, han kan vel sikkert på at det var hål i magen da, vet du. Det var bare nok sånne små splinter som satt inn i skinnet på han. Ja. Det var ikke noe annet. Nei. Men Kalve, Johannes Kalve, han hadde noen i en av armene. Og det var jo ikke noe antikere heller, men jeg hadde den en nervekutt, slik at foten ville ikke lystre. Så, men ellers så var jo jeg frisk og hadde høyre foten var helt bra, høyre armen var helt bra. Jeg kunne rått som noen hvem som helst. Men det fikk jeg ikke lov til Larsen. Jeg hadde jo splinter i hele kroppen, det var ikke da. Hadde du det enda? Ja, det er ikke en som er kommet ut. Jeg hadde 11 splinter til alle timer. Fra store og små, som små spikerhoved til litt større. Så, men de er der. Du kjenner ikke noe til de da? Nei, de har grått, de som satt slik, for eksempel i beina her, så har de grått inn, det har gått bein over de. Og... Er det merket til sånn? Nei, det er bare sånn som renner bort de, vet du. Slager som ikke har så dårlig balanse nå, da. Ja. Bare... Så det er en her på den siden, den er bare en bump. På beinet. Ja. Han sitter inne i det da. Han gråter over fint. Er det noen du husker spesielt ifra den historien som gjorde spesielt inntrykk? Det som jeg kanskje husker og på en måte, det var da vi skulle prøve å montere panseret på kolten, den doble kolten bak. Det var en skuffelse. Og ikke få det til å passe. Det hadde aldri vært prøvd. Ikke hadde det vært prøvd på våpenlagere, og ikke hadde det vært prøvd ombord i båten. Jeg trodde jeg aldri hadde skått med den kolten. I det hele tatt, ombord i båten. Det var et skam, altså. Det syntes jeg var et dårlig trekk. Og hadde det panseret kommet der, så kunne Nilsa vært i liv i dag, tror jeg.